Hvis vi ser på antall pasienter som blir smertebehandlet i Norge, så er kreftpasientene egentlig en veldig liten gruppe. Det er en veldig viktig gruppe, fordi de mange trenger sterke stoffer i siste del av livet. Men de som ikke har kreftsmerte, det er den store, store gruppen. Og det som er problemet med morfinstoffer ved ikke-malign smerte, det er at vi egentlig har veldig dårlige data på at det er en bra behandling. Vi vet helt sikkert at det virker hvis vi starter, så får vi smerteintensiteten ned, men vi vet ikke at den effekten vedvarer. Det er nesten ingen studier som er gjort som går over lang tid, og så vet vi at etter noen år så risikerer vi at smertene er kanskje like ille eller mer, men i tillegg har pasienten fått et medikamentproblem. Slik at etter en stund så tror vi at morfinstoffer hos en stor andel av pasientene gir mer problemer enn nytte. En annen ting ved ikke-malign smerte er at det er slett ikke alle tilstandene vi helt forstår. Og de tilstandene som vi ikke helt forstår, der kan det ofte være andre underliggende faktorer, som for eksempel psykiske problemer, angst, det kan være med sosiale problemer, det kan også være tidligere misbruksproblemer. Og da er det spesielt farlig å starte med morfinbehandling. Når det gjelder internasjonale og nasjonale retningslinjer, så kommer ikke morfinstoffer høyt opp på listen over anbefalt behandling for noen tilstander. Men for enkelte tilstander så kommer det som en siste utvei.